Ja, hva dere tror? Hva skal du tro? Hva du tror, Lene? Fortell. Jeg tror at det blir fly forbannet hvis at den der glidelåsen klikker på skoen min en gang til. Mannskittsko. Rall. Send inn skiten. Det er i hvert fall ingenting å si på utsikt der. Der Christian. Leder en... King M4-lengde. Og jeg leder opp der flotte plasteret tjukke isen her. Stetin. Ser vi overalt. Så det lett opp til toppen via det her, så har vi topplokka rett over oss, sånn. Living the dream.